Tid hampelio, gjeld og gaudrun og føringar. Må læra dykna skilja til. Tid må læra dykna skilja til at hampelia gautaka korrupsjon og spillu. Korrupsjon spilla. Nu sier vi særlig til nudja sottmalan til dømes. Vi da ser sånne folk steg fram og hampelia valsigna til. Og så halda det til at kjamer at komme ut og greflia kalldømma til helvedes, at tan rævelige. Nei, at hampelia gauteka og blastempla rævelige spillu av Guds ord. Og det som vil kalla Guds ord, og giv i hverjen ungun menneske i hverjen, uppreklamera og selt. Av som såkallega bibelfellanen. Det så rævelig som det hoksast kan. Og så det en hampelig høyd bare skolka sjálv for øyligar spillu. Oit øyder ulvur seia kynne. Oit øyder ulvur seia kynne. Men man kan også være seier i ulvaskinne. Ikke endelig i ulvaskinne, men en seier som ser rævlig ut. Og Herren tåsar tja lytle profeten om alle værmenn Israels, tar dutt ikke til nekka, tar lett seg bare sova, tar durva av, tar dutt ikke en gang som en hundur godja. Herren setter det fram, godja, du vet at en hundur, han går til han verger. Og det var det som Herren ville. Han ville til at han sa værmenn, han sa vaktarmenn, så vantan og gojo, røpte var skau, hette paven dan som ikke ordan. Det det som har gjort. Ikke bare av nødja sottmalan, men vi hinner på korrupsjonen av røysene. Tjadal og Viktor. Det alt korrupsjoner. Det det altså. Og ikke rævlig for å si at det det. Det jo ikke sanna Bibelen. Det dreia vatten ur Egyptalandet. Sandvatten. Ur øyemørsen i Alexandri og Egyptalandet. Her som høvussete tja gnostikaren vær, som var det ringast og falslærerne og i fromkristnene. Fyrst og alt. Det ringast og. Leser du hva det var skrivet om Alexandri ærestand, så var det rævligt. Og det var skrivet ærestand at nere i Alexandri var det farne at korruptera skriftene, stitta skriftene. Stitta, særlig til. Stitta, leka ting vekk. Og det som du sørst, og i ødelen Alexanderskun handriden, det at ting mangla. Og så teka det disse lærte og rævtøyden inn, som vilja vidgjera skriftene, og en så lærte han vysendelig en hatt, så finner der på år, til å gjøre seg så lærte, og så tåsa der en støy som Pallopa ikke kan skilja, og det fyllt jeg dit. Ikke Jeg fyllt dem slett ikke. Jeg fyllt ikke Kristi. Og jeg vet at han hever varvøyt sånn i år, han lovar i omgatøy at varvøyt opprunna han reit. Ikke øynast han i Bibelen, lovar han varvøyt opprunna han reit. Han lovar at varvøyt sånn i år, og det hever han. Og det er ikke slett ikke at han endelig skulle varvøytast av griskon. Ikke endelig, men det varvøyt. Det ikke år til god å bli vekk. Hva er ikke gamle testamentet eller nødja? Ikke. Og selv om det hever god arbeid,
God ikke bare byrja nekka, men så slett på fjall. God ikke bare givet opprunna handrit vi uiblåster, men så lette det bare fåtje for vinden nere i Alexandria. Iver øver ikke. God helt sin hånd vi alle var oppe etter. Reformasjonen var Guds verk, og reformasjonen var ikke bare nekka som byrja, men som ebba ut. Det kulminerar i, og så ble det støpt i stål til King James-bibelen. Han har vi. Henne fyllt je, henne trygg vi, og angen øren, gjør så vel.